Hei, jeg heter Ida Sofie Jensen og skal presentere et prosjekt for dere som omhandler barn og unge med funksjonsnedsettelse, der jeg er prosjektleder. Med meg i prosjektet så har jeg en prosjektgruppe som består av representanter fra barne- og avlastningstjenesten, spesped i skole og sykepleier i velferdsteknologi. Hovedmålet med prosjektet er å ta i bruk teknologi for å se om den kan bidra til økt selvstendighet, deltakelse og mestring i eget liv. Hei, jeg heter Toril Kjelstad og er sykepleier i velferdsteknologi i Stjørdal. Vi har jo jobbet med velferdsteknologi siden 2013 i kommunen, men fokuset har vært på eldre. Så nå ønsker vi også et fokus på unge, barn og unge med funksjonsnedsettelse. Vårt prosjekt er jo et ettårig prosjekt om velferdsteknologi. Og det kan ses i sammenheng med et større prosjekt som Stjørdal kommune er med i. Det er et prosjekt som heter Helse Vel, og det er tre andre norske kommuner skal se på hvordan man kan styrke kvaliteten på tjenesten eller tjenestene til denne brukergruppa. Det overordnede målet med prosjektet vil være å identifisere, prøve ut og implementere ulike velferdsteknologiske løsninger som muliggjør at barn og unge med nedsatt funksjonsevne kan delta i og mestre fritidsaktiviteter. Den valgte velferdsteknologiske løsningen skal kunne bidra til trygghet og avlastning for både barn og foreldre. Videre vil målet være at deltakeren skal kjenne på økt selvstendighet, deltakelse og mestring. Valg av teknologi vil styres av barnets behov, og valget vil skje i samråd med barnet selv og familien. Teknologien som vi ønsker å prøve ut dekker fire sentrale områder innenfor trygghet og mestring for målgruppa. Det første er språk- og kommunikasjonsteknologi, teknologi til tid, planlegging og struktur, samhandlingsteknologi og lokaliseringsteknologi. Familiene som deltar i prosjektet vil ha en utprøvingsperiode der de vil få tildelt den valgte velferdsteknologiske løsningen for å prøve ut i et gitt tidsrom. Utprøving vil kunne skje i hjemmet, på bolig, skole og avlastning. Teknologien som den enkelte familie velger ut vil være basert på hvert enkelt barn og unges behov, ønsker og forutsetninger. Og et prosjekt trenger jo deltakere, så vi ønsker barn og unge med en funksjonsnedsettelse i alderen 0-24 år. Synes du det her virker så gjennom, ta gjerne kontakt med meg så fort som mulig. Vi planlegger en kickoff-dag på Polit Hotel 1. september for deltakerne som skal være med i prosjektet. Der vil også terapeuter fra kommunen være med og ulike leverandører for å vise frem og presentere ulike velferdsteknologiske løsninger, sånn at vi kan bli kjent med hva som finnes og hva som er passet til denne.